Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til... What? Archensi, what the hell was that? What the hell was that? Vis frem, vis frem, vis frem! Var det en Celebi? Jeg synes jeg så en Celebi. Eller så jeg syner? Nei, jeg så ikke syner. Jeg tror det var en Celebi der. Hva søren? Ok, ja, men du også... Nå spiller jeg alene, folkens, for jeg skal... Hva i all... En skuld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 
ganske spennende egentlig, for jeg skal prøve å fange en Dratini, så jeg kan utvikle den Dratinien til en Dragon Knight etter hvert. Det hadde vært utrolig moro, og da tenker jeg at vi skal utforske sjøen selvfølgelig, så da har vi jo Milotiken her, skal vi se, hvis jeg får hoppe meg bort hit, sånn her, og så skal jeg svømme ned i det her, men som dere ser nedi vannet her, så er det ekstremt mørkt, og vi ser jo nesten ikke noe av det som er her, så jeg har veldig lyst til å prøve å skaffe meg noen Night Vision Potion, så jeg kan prøve å se under vann, rett og slett, så jeg kan se under vann, det var utrolig kult, så jeg må en tur til The Nether, tror jeg, jo det må jeg, for jeg må skaffe meg Nether Wards, som er noen sånne vorter, så der er vorte, nedervorter. Og som du ser så er ikke portalen der. Og vi har endret på litt grann her. Det er bare for å få det til å se litt penere ut. Men portalen, vi har faktisk plassert portalen inni her. Wow, sjekk her. Her er det kjempefint. Så vi har plassert portalen inni der. Vi skal ta frem en sånn blaze rod og noen stein, så vi kan lage oss. Har vi det blaze rod da? Ja, der har vi tre blaze rod. Men hvis jeg tar det og litt grann stein. Har jeg stein? Nei, har jeg ikke stein? Sånn, da tror jeg var jo nok stein. Jeg tror vi har 23 nå, så det er ganske greit. 23 stein. Så, da tar vi blaze rod på toppen her. Og så tar vi litt grann sånn her under der. Så får vi tre brewing stands. Og de kan vi sette for eksempel. Ja, vi setter dem her. Her passer dem kjempefint, vet du. Wow, masse water bottles inni der. Men nå må vi til nether, fordi vi skal skaffe oss nether warts. Der, vet du, her, da er vi inni her. Ok, skal vi se. Å, her her er det masse nethervorter. Jeg tror dere ser dem, gjør dere ikke? Det er veldig mørkt, men det er ikke så mørkt. Åh, shit. Hvor var det netherportalen vår? Åh, shit. Hvor er den? Åh, der er den. Åh, takk og lov. Der er den. Ok, vet du hva jeg gjør? Jeg tror jeg setter et waypoint her, ja. Da vet du, da er vi tilbake her, og det vi kan gjøre med de nethervortene da. Åh, nå er det sånne duder i gården min igjen. Hva? Kan dere gå en annen plass, eller? Men det kan gjøre med de, ja, det er å putte dem ned i der, og ikke alle sammen. Sånn, og så putter vi noen blaze powder som jeg har her. Det putter vi oppi der, sånn. Og så vil den bli ferdig der snart. Og i mellomtiden så kan vi skaffe litt gullerøtter, for vi trenger ikke... Åh. Sånn, vi kan skaffe litt gullerøtter, og så kan vi lage gullgullerøtter. Så 18 gullerøtter, har vi noe gull? Der har vi gull, herlig. Sånn, ok, og vi trenger også redstone. Har vi redstone? Please si at vi har redstone. Archensi, jeg trenger redstone. Jeg låner litt redstone. Fordi det vi kan gjøre da, når de her er awkward potion, det er å sette inn disse gullgullerøttene. Og så venter vi til de er ferdige. Bam, se der, night vision. Tre night vision potions. Ok, da kan vi ta de samme tre night vision potionene her, som vi har her. Så skal vi legge litt redstone. For da blir de dobbelt så bra. Der vet du, night vision 8 minutter hver. Så vet du, strålende. Da har vi kjempe masse night vision potions, som vi da kan bruke og se utrolig bra under vann. Skal vi prøve å se? Ok, vi drikker en sånn her. Bam. Åh, se! Seriøst, jeg kan jo se dritbra jo. Kult. Men en ting vi trenger. Åh nei, det skulle jeg kjøpe med en gang. Åh, jeg må kjøpe meg. For jeg skulle kjøpe meg sånne dive balls. Jeg må ha dive balls. Oi, what the hell is happening? Ok, det går sikkert fint. Dive balls. Nei, har de ikke dive balls? Quick balls da. Quick balls går fint. Dratini, her kommer jeg. Fordi Dratini, den spawner nemlig i deep ocean biome. Når det er natt. Og nå er det natt. Ja, det er natt. Så da har vi sjansen til å finne en i deep ocean biome. No way. Legendary has spawned. Kødder du? Ok. Der er den. Der er den. Det er Kyogre. Oh my god. Se på den. Try to swim in lava. Søren, Archensi. Å nei, jeg drukner. Jeg drukner. Milotic. Ikke. Nei. Der. Yes. Ok, jeg kan med den. Ok, jeg har masse ballene også. Ok, quick ball. Jeg bare prøver med quick ball, for nå er jeg rask i kampen. Ikke sant?
Mange av dere sier sikkert så er det, jeg bare bruker Master Ball, men jeg har ikke lyst til å fange den her med Master Ball. Det har jeg ikke lyst til. Jeg er ikke så ivrig på den her, jeg har ikke så lyst på den. Kyogre broke free. Kødder du? Nei. Vet du hva? Å, nå dør jeg. Åh, nei. Jeg har healet Pokémonene mine nå, men jeg tør liksom ikke å... Åh. Ok, så hvis vi trykker på F3 så ser vi, nå er vi i Deep Ocean Biome. Daniel, nei, Daniel, du drept meg. Å nei. Ok, det går fint. Jeg kan ikke chatte med deg, Daniel. Men fordi, ettersom det er Deep Ocean Biome og det er natt, så er det en liten sjanse for at den spawner. En veldig liten sjanse, så hvis vi finner den, så har vi veldig flaks. Så det her, det kommer til å ta ekstremt lang tid for at jeg skal finne den. Så jeg bare hopper til, jeg forhåpentligvis finner noe litt kult, ja da. Åh, apropos kult, det her er en sånn hai. Den er ganske kult, vi kan prøve å fange en sånn hai. Nå har jeg ekstremt lite liv. Hvis vi prøver bare å kaste en sånn ultraball på den, går det da? Vi ser. Kom igjen da! Hæ? You can't catch up på... Wow! What? Hvorfor mister den liv? Åh, shit! Den er her! Det er en Dragonite her! Nei, Dragonite? Dragonair? Nei. Åh, hva heter den? Der! Hæ? Det er en Dragonair? Jeg trodde det var den der lille Dratini. Dratini var den het. Kødder du? Ok. Hvis jeg tar Scissoren nå. Scissor is paralyzed. Åh, hva søren. Oh my god. Ok. Full swipe igjen. Kødder du? Bag. Pokeballs. Ultraball. Nei, søren. Ok. Broke free. Men da er fortsatt en HP igjen. Så hvis jeg prøver å bruke en quickball, for jeg er fortsatt ganske rast inn i kampen, er det ikke det? Nei. En loveball. Vi må gi den litt kjærlighet, det er det der. Vi må gi den litt kjærlighet. Jeg gir deg litt kjærlighet, du må gi meg kjærlighet ved å bli fanget. Nei! Pokeballs, ultraball. En gang til, en ultraball igjen. Yes, jeg fikk det! Yes! Nei, jeg vil ikke dø! Det er så sykt genialt med de waypointene her. Ok, jeg må drikke litt igjen. Kom igjen. Nå ser jeg litt bedre, herlig. Åh, her er alle tingene, strålende. Ok, men da har vi en Dragonair. Og det betyr at vi bare har ett steg igjen før vi har en Dragonite. Og Dragonite er liksom målet for denne episoden her. Ok, ja, det er strålende. Ok, da er vi tilbake. Åh, en ting vi må gjøre. Vi må... Fant sær en Dragonair. Skal vi se hva han sier? Ok, vi skal se hva Chansey sier nå. Hvilken level var den i da? Det så jeg ikke. Jeg skal se hvilken level er den i. Der er den! Åh, se hvor flott den er! Level 35 er den! Level 35! Åh, så utrolig digg! Men jeg hadde den XP-sharen på han duden her. Så la oss bare sette den over på Dragonairen der. Og så bruker vi en Tyranitar i stedet, fordi den er jo herlig. Åh, se her! Der, åh nei! Se, det er Dragonair Party! Han har også en Dragonair da! Wow, ok, kanskje begge to får Dragonite da. Det var utrolig kult, og han sånn der, come on, battle no. Ikke battle nå, altså, det er jeg ikke klar for. Wow, sur, come at me, bro, come at me. Hvorfor gjorde du det? Det var ikke noe morsomt. Ok, men la oss sette i gang med å kjempe mot litt grann trainers, mener jeg. Ok, vi kan prøve med Dragonair først da, for å se om den har noe bra. Oi, Ditto! Hva søren? For å se om den har noe bra her da. Thunderwave, Dragontail. Dragontail, vi prøver Dragontail. Oh god, ok, den var utrolig bra. Oi, shit. Hæ? Ok, men før den dør, så kan vi ta ut en Tyranitar i stedet. Bare fordi, jeg har ikke lyst til å drepe den. Men den må helt opp i level 55! Før den utvikler seg, og nå er den i level, skal vi se. Nå er den i level 35, og den trenger 4000 XP, eller 5000 XP nesten, for å levele opp, så det kommer til å ta litt grann tid. Så, ja. Vi tar bare å kjempe mot han duden her, skal vi se. Aerodactyl, get wrecked. En legendary boss, utrolig nice. Ok, hvis vi, det her er en flyvende gress, så vi prøver på Charizard først. Ok, vi prøver på Charizard først, skal vi se om vi kan, oi, den har utrolig lite liv den, ja, sant. Kan jeg heale den? Jeg har litt grann momomilk. Skal vi se, HP was restored. Yay, nå er HP full igjen. Ja, HP fullt. Overheat, vi bare prøver på
Ok, det går veldig greit. Det går veldig, veldig greit. Veldig greit går det her. Vi tar en flame burst, så er det en dev. Nice. Ok, hva får vi? En sap cannon, X-attack, bridge mail, jeg hater mail, eject button, og en dubious disk. Greit, vi kaster ut den der mailen med en eneste gang. Yo, guy, yo, dude, I'm gonna just kill your Pokemon, beklager. Fordi ettersom den har en sånn XP-share her, som det heter, så betyr det at den får XP selv om det ikke er den som kjemper. Så det blir kjekt. Ser jeg en gris? Jeg ser mange griser! Hæ? Griser? Hva er det de gjør her? Ja, men det er greit med litt griser, så får litt ekstra mat også da. Det er jo kjempekjekt. Er det der en legendary boss? Jeg ser en legendary boss der nede. Åh, ok, vi må fly ned til den. Kom igjen. Hallo, Granbull! Vil du ha litt selskap? Tyranitar! Attack! Level 88! Ok, Earthquake. Ja da. Ja da, det går fint. Det går veldig fint, det går veldig fint. Earthquake igjen. Ja da! Ok, nice. You won this battle. Thunder, Softboiled, Gustav Berry, Direhit, Airmail. Mail? Jeg hater mail. Herregud. Men hvilken level er den i nå? Skal vi se hvordan det går med den? Ah, level 44, ja. Vi kommer oss. Åh, det er den der, det er den der. Ok, den her er ganske tøff. Jeg har lyst til å fange den. Fordi den er, det er en flamme-pokémon. Og jeg har veldig få flamme-pokémon. Yes, yes, jeg fikk den. Nice. La oss fortsette med å levele opp vår kjære Dragonair. Dette begynner å ta noe inn i helsikken lang tid. Dette er en veldig lav level igjen. Men oi, Aquatail kan den ikke bruke lenger da. Ok, Dragon Rush. Den har lært noen nye moves da, det har den. Så det er jo strålende. Men vi har i hvert fall jungelen her nå. Og den har kommet seg opp i level 50, var det? Åh, 53, ja, ok. Ja. Åh nei, ok. Jeg sjekket feil Pokémon. Den er level 50. Det er 5 leveler igjen. Jeg synes det var litt rart at den kom seg til level 53 så fort, skjønner du? Ok, så 5 leveler igjen. Det bør vi klare ganske greit. Åh, enda en boss. Herlig, herlig, herlig. Vi prøver på Milotic'en. Milotic, Hydro Pump. Åh, ja, ok. jeg fikk en Chesterberry og en Full Heal. Ok. Nå har seriøst nesten alle Pokémonene mine dødd. Åh, herregud. Men det er derfor jeg har med PC'en, vet du. Så jeg kan gjøre sånn her. Og så kan jeg bytte ut Fainted Charizard. Med for eksempel Aggron. Vi tar Aggron. Men en ting som også er ganske kult er at vi er nå... Åh, vi er snart halvveis i level 54. Og det er den siste levelen som er før vi kommer til level 55. Og jeg er drittsliten. Jeg vet ikke hvor lenge jeg har suttet her nå. Hei, du, kjemp med meg. Åh, level 11. Gå og legg det. Åh, en ting som noen lærte meg forresten. Skal vi se. Hvis vi ser på han her... Og så ser vi oppe i hjørnet der, det ser ikke dere, men han her har fly, skal vi se. Hvis vi ser på moves der, så ser jeg at han har fly. Så da kan jeg gjøre sånn her, og så, bam. Så ble jeg teleportert til den der. Så ble jeg teleportert til nærmeste, eller ikke nærmeste, men den der Poké-senteret som jeg var på sist. Så da kan jeg heale Pokémonene mine. Så kan jeg bare heale dem der. Fantastisk. Nå er vi faktisk ekstremt nærme, folkens. Jeg tror bare det er noen få kamper igjen nå, så har jeg en Dragonite. Dette her, folkens, det kan være siste kampen. Dragonair has grown to level 55. Oh my god. Åh, takk. Åh, takk og lov. Ok, kan vi se? Kan vi scrolle litt og sånt? Nei, ok, vi kan ikke det. Wing attack. Skal vi se. Targets and shockers, large effect damage. Vi bytter opp med den der. Oh my god. Jeg har en Tyranitar. Ok. Åh, jeg kan fly på den. Ok, det der, det er det styggeste jeg har sett. Se hvor sykt stygg den er. Det er det styggeste jeg har sett. What? Og jeg ser jo ikke noen jeg flyr på. Åh, men den er utrolig kul da. Wow. Ok, så hvis jeg setter den her ved siden av. Ok, nå er det jo ikke den oransje da, men... Det er seriøst dritkult. Nå har vi en Tyranitar. Nei, Tyranitar. Nå har vi en Dragonite. Og den ser ekstremt stygg ut, men den er veldig stor da. Åh, wow. Det er seriøst det styggeste jeg har sett. Men en annen ting som er ganske kul da, og det er noen av dere kommentarfeltet som har fortalt meg og lært meg faktisk, det er at denne her, Dragonite'en, og Tyranitar'en, og Salamence'en, og så var det en til, jeg skal se om jeg finner den. De fire, hvor er det du blitt? Der er det Tyranitar. De fire her er noe som kalles Pseudo Legendaries, og det vil si at når de er i level 100, så har de 6
100 i base stats, og det er det bare de her som har i Pixelmon. Så nå har jeg alle de fire forskjellige Suedo Legendary'ene i Pixelmon. Jeg er litt usikker på hvordan man uttaler det, og litt usikker på hvordan jeg bruker dem, skal du si. Men det er utrolig kult, det er faktisk ekstremt kult. Så ja, da har vi en Dragonite. Åh, takk og lov. Det her, jeg tror det er lengste episoden jeg har spilt inn. Jeg vet ikke hvor lang den blir for dere, men jeg har suttet her i flere timer for å prøve å utvikle den der, herregud. I neste episode så tenker jeg å prøve å lete etter en legendarisk Pokémon. Nærmere bestemt Mew, for det er det nemlig blitt stemt over i kommentarfeltene. Så jeg har tenkt å prøve å lete etter Mew i neste episode. Hvem er det som står? Det er Cortez jo. Jeg visste ikke at Cortez hadde kommet på, jeg. Men vi skal få prøve å være veldig mye i junglen, og så prøve å fange en Mew med denne masterballen her. Så hvis du ikke har gjort det, så må du abonnere på kanalen for å få med dere den episoden der. Og så kan dere også se på det her. Hvis dere trykker på den der lille bjella der, og så trykker på den der, så får dere varsler når jeg legger ut. Så da kan dere være de aller første som ser de nyeste episodene mine. Så det er jo en bonus. Men ja, vi ses i hvert fall i neste video. Ha det bra, folkens.